Halla igjen, ja. Ja, det er friskt ute i dag. I dag har vi tatt turen ned fordi at jeg hadde lyst til å snakke om Puddefjorden. Litt om navnet Puddefjorden og hvor det kan komme fra. Og litt om historien til det som har beveget seg langs Puddefjorden gjennom årene. Reis aldri ut i båt på Puddefjorden. De fleste bergensere kjenner jo sangen om Tønnes som mistet livet mens han rodde ute på Puddefjorden sammen med Kike og svigermoren. Opprinnelsen til navnet Puddefjorden har imidlertid vært vanskelig å forklare. Det ene var at pudde eller pude kom fra det norrøne ordet bodi, et skjær, noe det var mange av i fjorden. Dette var også den navneforklaringen som blant annet Bergen byleksikon bruker i dag. Ja, her ser vi et foredrag som stedsnavngranskeren Olai Skulerud laget i 1949, som handler nettopp om Puddefjorden og hvordan Puddefjordsnavnet er blitt som det er blitt. Altså forskjellige teorier omkring dette. Ganske artig egentlig at vi har det hos oss i språksamlingene våre. Opprinnelig var jo ikke Puddefjorden en del av Bergen. Selve Møhlpris, som var utmark, ble først sporadisk utbygget på slutten av 1600-tallet, og det tok lang tid før befolkningstallet økte. Selv rundt 1850 var Puddefjorden fortsatt ikke en del av Bergen, og også Laksevåg-siden var jo da primært jordbruk. Selve Puddefjorden var jo også stor da. Den startet ved Nordnespynten, og gikk helt inn til Lille Lungegårdsvann. Først i 1926 ble passasjen mellom de to vannene fylt igjen for godt. Fjorden var dessuten plaget av kastevinder og sterke strømmer, og de indre delene av fjorden ble fort isbelagt når vinteren var kald. Det er derfor ikke så rart at det ble Vågen, og ikke Puddefjorden som ble Bergens naturlige havn. Fjorden krympet i midlertid utover på 1800-tallet, og spesielt i siste del av 1800-tallet, når flere og flere kaianlegg kom til da. En av grunnene til dette var jo den økende skipstrafikken, og ikke minst turisttrafikken som kom til byen. Det ble Sukkerhusbryggen i Nøstebukten som i første omgang fylte formålet. Flere andre kaier ble også satt opp på bysiden av Puddefjorden på slutten av 1800-tallet. Deriblant Nordre og Søndre Nøstekai. Arbeidet med Møhlpriskaien startet rundt århundreskiftet og ble stadig utvidet. Dokkeskjærskaien ble også utbygget over flere tiår utover på 1900-tallet, og ble en av de viktigste kaianleggene i området. Denne ble hovedkaien for eksport og import, og her landet naturlig nok også kystgodsterminalen. Ja, det var jo selvfølgelig ikke bare kaiene som endret Puddefjordens utseende. Samtidig som trafikken økte, økte jo også industrialiseringen. Spesielt Solheimsviken var jo viktig her, med etableringen av Bergens mekaniske verksted rundt 1850. Senere kom blant annet Mjellem og Karlsen verft til i samme område. Også marinen hadde jo stasjon med den sørøstlige delen av Puddefjorden, der hvor høyteknologisenteret ligger i dag. I samme område lå jo dessuten museets biologiske stasjon. Og så måtte jo da folk etter hvert som de kom få muligheten til å komme over Puddefjorden. Fra gammelt av ble passasjerer som skulle til Årstad og Laksevåg rodde over fjorden av de såkalte fløttmennene. Dette skulle imidlertid ikke vare lenge. Nygårdsbroen åpnet for trafikk i 1851. Og den eldre broen ble jo da erstattet av en nyere enn i 1978. Broen ble da også det offisielle skillet mellom Puddefjorden og Store Lungegårdsvann. Veien fra Møhlpris til Laksevåg var mer omstendelig. En egen ferge som gikk fra Sukkerhusbryggen til Laksevåg startet opp i 1880-årene. I 1956 åpnet så Puddefjordsbroen for trafikk. Den ble finansiert av bompenger. I starten kostet det 30 øre med bil. Det gjør jeg heier. Brobyggingen førte også til at Laksevågfergen la opp i 1960. Ja, og så skjer jo en utvikling da.
I dag er jo mye av industrien rundt Puddefjorden vekke. Og i stedet for så er det kommet kontor- og leilighetsbygg langs sjøen. I 2016 så åpnet dessuten småpudden som bandt de ulike bydelene sammen for spaserende. Og utviklingen er jo rivende, så vi er jo spent, og vi bergensere, de fleste av oss, til hva som skjer når vi skal bygge ut dukken til noe lignende område. Reis aldri ut i båt på Puddefjorden.